3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Nora Sandberg. Tusen takk. Hvordan det? Nei, det jo stas det da. Ja, for å komme I podd liksom ja, på Hamar og greier. Det stas. Ja. Det galbruket drog til Hamar på slakt før. Ja, det jo koseligere det her da. det litt koselig. Det jo det. Litt sånn, du galbruker ut til de påmarte fingerspissa dine alltid på sitt, ikke da? Ja. Ja, jobber 170-200% som galbruker. Ja, det har jeg ikke tørt å regne på. Nei. Det ordentlig galsjinte. Ja. Det kan vi si. Og så har du vært ganske stor på Instagram. Ja, det det. Noen som følger med der. Ja, det derfor du sitter der. Ja. ja. Så det på Instagram. ja. Og så var det flere som tipset meg. Hun ja. Der må du prate med August, for dette bra dame. Artig. Ikke det litt stas? Det jo det. Ja. Fortell meg litt om hva skjedde? Altså, du pratet på, altså, du har jobbet for... som tre karer nå. Så jeg sier du må ha på deg skjegg liksom. Altså, du driver en gal med vanvittig mye dyr og det produserer masse mjølk og mat og så det ganske spesielt. Ja, det jo det. Det jo vi produserer I år da, over 750 tonn med mjølk og jeg har 730 mål med jord. 730 med dyrke? Ja. Oi. Og det jo mye gras da, men 250 mål med kønn. Så vi fører jo en del folk. Det gjør vi. Folk og dyr. Folk og dyr. Mm. Ja, også du fører dyra sånn, igjen før folket ja. Da. Men hva det som fikk deg til å... For så en ting å være litt galbruker, men du også... Du involvert I alle fasene på hele drifta, og det jo ikke noe smådrift. Det ikke sånn at du kan ta deg noe særlig med fri. Eller, altså, du fullblods galbruker, skikkelig. Ja, og det det som litt artig, da, at du får jo være med på alt. Hvis du vil det, altså fra å, da det ikke jeg som sår selv da, men liksom hele prosessen fra å få frø I bakken til det spirer gras eller kønn. Jeg inseminerer kua selv da, sånn at jeg får lage mine egne kalver ja. Og ta imot dom, og så følger man opp dom til dom blir mjølkekur, så du får liksom være med på hele prosessen. Så du lager egen mjølkekur? Ja, jeg lager mine egne mjølkekur. Tøft. Så det noe med den gleden I å se at du lager noe da, I stedet for å sitte... på et kontor og ja, du kan jo produsere noe der men her det jo faktisk noe fysisk du ender med til slutt da. Det jo det som på en måte gjør det hele litt sånn spennende for det, at det forskjell på fysikken på oss gutta og oss jenten, det på en måte hevet over hver tvil og veldig mange jobber så veldig, kanskje 70-80% av oss gutta ikke fysisk rustet til å kunne gjøre den jobben, at det bare en viss antall en del av befolkningen som tøffe nok til å tåle det. Men du gjør et skikkelig mannfolksarbeid. Altså, det traktorer, og du lemper. Altså, hvordan går dette rent fysisk? Man blir jo sterkere når man gjør det hver dag. Altså, jeg løfter jo tyngre og tyngre etter hvert som man blir eldre og drevet med det mer. Jeg merker jo det. Men klart sånn som I sommer når det var mye jobb, så ja, jeg gikk jo ned nesten 10 kilo og så jo det på kroppen at nå har jeg jobbet fysisk. Ja. Men jeg har jo med meg hjelp, og det klart at på det tyngste og vanskeligste så har jeg en samboer som hjelper meg, og jeg har jo folk rundt meg, så det jo ikke sånn at man jobber seg helt I hjel. Men man må jo bare utfordre seg selv litt og ta det litt gradvis, da, så det utrolig hva man klarer. Og så det jo en utholdende jobb. Ja, unnskyld. Ja, det jo en sånn jobb som, du trenger ikke å være sånn kjempesterk, men du må være utholdende, tenker jeg. Du jobber mange timer hver dag, det ikke det at du går og løfter så veldig tungt, men du skal holde ut I mange timer da. Mhm. Og du går ikke rundt I slippersier, altså rosa sandaler, altså det ute I vær og vind, og det varmt og det kaldt, og så det jo en galbruk. Det ja. Det en tøff jobb, samme som du bringer og vri på det, selv om du får hjelp til å løfte den tyngste bøtta. Så det klart, nå det korte, mørke dager og varmedress og stilongs og hullgenser, så det nå tenker man tilbake på den sommeren som var da, der du kunne gå I shorts og t-skjort hele dagen og ja. Kose deg I sola omtrent døgn rundt. Så du merker veldig forskjeller gjennom året også da, som du kanskje ikke gjør når du har en vanlig jobb, der du sitter på kontor fra 8-4 uansett. Mens her det om å gjøre å utnytte de lange dager på sommeren og gjøre mye da, og så ta det litt roligere nå. Du kjenner jo det at kroppen merker jo at det mørkere og mindre fristen å jobbe lange dager nå. Ja, ja for det noe om du skal opp til om morgenen ut, og du skal ja. Gå over tunet, og du skal ut I fjøs, og det kan være bitende skalt. Og jeg ser jo det på storyen, at du ofte rødlett I kinn, og at det altså, friske, gode kinn. Da. Ja, det blir jo det.
Og vet ikke hvor mye av tiden jobber du ute liksom nå på vinteren? Altså, jeg skjønner at du er inne i fjøs, men jeg ser du driver ved sil, og du, altså, det er mye utarbeid. Ja, det er jo litt ute. Det er jo det å lage fodlast ute, gjerne dyr som går ute. Men det er jo mindre ute nå enn det er på sommeren, for vi prøver å få dyra inn, og det er jo ikke noe som skjer på jordet nå. Nei. Så det er klart, det er jo mer innejobb nå enn det er midt på sommeren. Det er det, heldigvis. Kan ta, altså, jeg synes at folk skal gå inn på Instagram. Og da er det Nora Sandberg. Mm. Der finner jeg der. Og så følger jeg der. Det synes jeg bør gjøre. Og så kan du se, for der får vi en oppdatering i storyen din hele tiden. Hvordan dagen ser ut fra morgen til kveld. Veldig koselig å følge med på. Du er veldig flink til å prate åt kamera og komme med god, fin informasjon. Så det er, om du ikke er sånn superinteressert i gardbruk, så tror jeg vi alle har noe å lære av Instagramen din. Ja, det er det som har vært et mål da, at hvem som helst kan lære litt grann, og at det ikke skal bli kjedelig eller veldig komplisert sånn at folk detter av, men at du skal få med deg de som kanskje ikke har noen bakgrunn i det hele tatt. Så det er jo ja, det er målet, at det skal være lett for alle å lære seg litt om mjølkeproduksjon i Norge. Ja, for der har du noen følelser rundt dette med på en måte, vi har jo gått til et samfunn der at våre kjære små barn tenker at hvorfor trenger vi ku? Vi har jo mjølkemaskin. Ja, mjølka er jo på butikken den. Ja, på butikken den. Ja. Ja. Og hva er det du brenner for der på en måte av informasjon? For jeg ser jo den på den, du har jo veldig mye følger allerede, men du er jo veldig god på å informere om hvor maten kommer fra, men hva ønsker du å oppnå? Nei, det er det at jeg føler at ja, mange vet ikke, og så er det mye feilinformasjon ute. Du har jo de dyrevernere som tar veldig mye plass, og som kommer med sine sannheter da, om at kuen har det fælt, og de står bønner på bås, og får ikke være ute. Og ja, sånn som meg da, som driver en ganske stor gard, det blir sånn fabrikk- og industrilandbruk, men klart jeg går i fjøs og har navn på dyra mine, og ser forskjell på hver enkelt, bare viser frem det. Fordi at jeg synes at de får så mye plass og tar så mye plass, og da tror jo folk mer på det enn det vi gardbrukere faktisk føler på kroppen. Men vi må tørre å ta den plassen, og jeg tror det er mange som synes det er litt skummelt å stå frem og vise frem hva man gjør, og det jeg gjør er jo bare å vise frem helt vanlig hverdag, både på godt og vondt. For det er klart, det er jo ikke bare positive ting som skjer, men bare vise frem hva er det som skjer på en gard, og hva er det. Ja, jeg legger jo sjela mi i det, og det synes jeg at folk trenger å vite. At den mjølkeliteren på butikken, det ligger ganske mange timers jobb bak den. Du vet navnet på husen laget, holdt jeg på å si. Altså, ja, jeg gjør jo det. Ku er ikke ku. Mange tror liksom at alle kuer er kuer, men for deg så er kuen personligheter og navn og identiteter. Ja, det er individer det. Ja. Jeg er rundt 100 som har mjølka i sommer, da, og da er det jo sånn hvis du har to som er sene, så får du opp en liste da, med de, og da vet du igjen, jeg ser det numret, hvordan den kua ser ut. Om den er svart eller brun, stor eller liten. Og så går jeg og finner den. Ja. Det er jo ikke sånn at jeg må lete helt blindt i en stor flokk. Jeg har jo kontroll på dyrene mine. Og det tror jeg at folk tror ikke at det er sånn. Nei. Fordi at jeg er så stor at det er bare industri, fabrikk. Ja. Der er du ikke enig. Nei, jeg er ikke enig i det. Jeg kjenner det at du blir litt... Ja, det, men folk har jo ikke noen forutsetninger for å vite det hvis ingen viser det frem. Nei, det er sant. Så det er det jeg tenkte, da får jeg gi dem muligheten til å se inn på garn. For det er jo veldig mange flinke bønder i Norge, men det er jo bare de som er på den garn som ser den jobben som blir gjort, hvis man ikke viser den frem selv. Men dyrevelferd, altså, taler du åt dyra dine og prater med dem og koser med dem? Ja, ja. Det ser du på Instagram også. Ja. Du har noen kuer som kommer og skal være med. Og jeg går kveldsrunden og gir dem en klapp. Og ikke alle 100 hver dag, da, men nei, det er sånn noen som kommer og skal være med. Ja. Så, og noen kuer er jo ikke så sosiale heller. Noen vil jo helst gå for seg selv, og så er det andre som kommer bort og vil være med. Det er litt som mennesker. Det er jo akkurat det. Ja. Noen er glad i kos, og andre er ikke det. Ja, har du noen som er sånn ekstra kjærlig? Liksom, sånn bare, ja, det har jeg. Ja. Blir det favoritt kua? Liksom? Ja. Jeg har en kvige nå, eller hun fikk kalven sin i sommer. Ja. Og hun har jeg liksom ført med på fra hun ble født selv, for jeg var veldig glad i mor hennes. Ja. Og nå er hun den mest kjernetrivelige kviga på fjøset, så hvis det kommer noen folk inn, så er hun der med en gang og skal ha litt klapp. Ja, skal ha litt god. Så du merker det, det er veldig forskjell. Hvilken navn har hun fått da? Hun heter Karin. Karin? Ja, så hun har ikke et sånn veldig typisk kunavn, men vi oppkaller etter forbokstaven på mor. Oh, ja. Så da går slekta litt i arv.
du kan se tilbake på hvem som hører sammen. Ja, ja. Så koselig. Du har jo vokst opp på garden der. Ja. Hvordan endte du opp på garden? For det jo ikke alle jenter som velger å drive garden, familiegarden videre. Nei. Og det jo sånn som en far har litt æren for da. Det at man får være med og får ansvar. Fryktelig ordentlig pappa du har også da, må vi si. Ja, det jo det. Jeg liker han veldig godt. Jeg har kjørt litt silotek. Ja. Ja. Det var mange år siden, og jeg har alltid likt han veldig godt. Og så har det alltid vært på stell der. Det har aldri vært noe tull, tenk. Ja, og så har en far vært opptatt av at man skal ikke drive og surve, og nå er det fælt, og det dårlig økonomi, og det dårlig vær. Og da mister jo unga også motivasjon, men det å liksom prate det opp og la oss være med, men ikke tvinge oss til å være med. For det skal jo være en glede i å gå i fjøset, og være med å kjøre traktor og få bidra. Så han har klart den balansegangen, tror jeg. Altså, jeg følte jo på ansvar ganske tidlig, for jeg fikk være med farfar og fôre kalver. Ja. Og så ble det mitt ansvar å fôre kalver, og da var det liksom jobben min. At alle kalver hadde det bra. Og da går du og føler på det ansvaret. Far drev sikkert og følte meg litt han også, men jeg følte at det var min jobb, så hvis det var en kalv som ble syk, så var det jeg som hadde ordnet opp i det. Gammel var du da? Jeg husker ikke, men jeg begynte i hvert fall å skrive timer fra jeg var 13, tror jeg. Så koselig. Så... Og da hadde du ditt... Da var det mitt ansvar. Og så etter hvert som jeg ble eldre, så fikk du være med på mer og mer da. Husker jeg rett at nede fjøsere så hadde det en sånn en inngjerning der det var noen sånne blå og hvite sånne hus, sånn kalve... Ja, vi har noen kalvehytter, ja. Kalvehytter, ja. Kalvehytter, ja. Mm-hmm. For det mener jeg husker at det var fløyde mye lykkelig dyr ned på hos oss her. Ja, de har det fint der. Ja. Så det er jo... Det var liksom jobben min da, at alle kalver ute der hadde det bra. Derifra videre utover, altså utdannet deg innen landbruk, altså, eller når er det du fant ut at dette har jeg lyst til å satse mer på? Det var jo litt, man er jo aldri helt sikker da. Du synes det er litt vanskelig, for du velger jo et helt liv. Det å være bonde er jo ikke en jobb, det er jo hele livsstilen. Ja. Det er jo 24 timer i døgnet. Så jeg gikk jo ikke landbruksskolen på videregående, jeg gikk allmennfag på Katta på Hamar. Ja. Men så gikk jeg da på Ås, på universitetet på Ås, på husdyrvitenskap etterpå. Okay. Så jeg har en bachelor i husdyr da. Så det jo, husdyrsvitenskap, nå må du forklare, jeg ikke på skolen. Jeg har gått avl og fôring, og ja, jeg kan litt om ku da. Litt om ku? Ja, så det det jeg satser på. Så det som skjer ute på jordet er jo det jeg på en måte kan minst om, men det driver jeg lærer meg litt om nå da. Ja. Ja. Men... Du har jo sikkert veninner, noen som har lyst til å jobbe i regnskap, og noen som kan bli leger, og så når er det du tok valget at, nei, nå skal jeg bruke tiden min på garn? Eller altså, fikk du en jobbkarriere før du gikk inn i gårdsbruk, eller hvordan utspekter ja, for det? For det er som du sier, det er, du velger jo en livsstil. Du gjør det. Og jeg fikk meg jo jobb som kraftfôrkonsulent i Strand, når jeg var ferdig på skolen. Det var jo relatert til det jeg hadde gått, det var jo fôring av ku. Som jeg drev med da. Hva gjør en kraftfôrkonsulent? Du reser rundt i bønder, og så sier de at nå har jeg et problem med det og det. Jeg tror det kan være kraftfôret sin skyld. Hva skal vi prøve da? Ok. Blant annet da. Så du kommer borti mange forskjellige situasjoner ute som er veldig nyttige for deg selv senere. Mm. Altså nå du kan ha høy fettprosent i mjølka, du kan ha... Ja, vi sporer av. Ja. Mjølka. Hva er en god mjølk? Altså hva... For mjølk er ikke mjølk det her. Nei, mjølk er ikke mjølk. Nei. Nei. Hva er det du strever etter, hvilken type melk? Man vil jo ha en mjølk som er fri for bakterier, først og fremst, og har et normalt celletal, altså at kuen ikke har noen infeksjoner i juret. Ok. Og så er det jo høyere fett- og proteininnhold det er i mjølka, jo bedre betalt får man for den mjølka. Ok, så du måler deg på det, og så vil jeg på en måte avgjøre prislappen på det. Så jo mer fett og protein vi klarer å produsere per liter mjølk, jo bedre betalt får vi for den literen. Og da kommer neste spørsmål. Altså, du sier betennelse i jura, altså i mjølkemaskinen, som vi kaller det her. Ja, hvis det går så ille at det blir betennelse, så er en sånn jurbetennelse vil jo bli utskilt. Men du har noen dyr som kan gå med litt høye celletal, altså en liten infeksjon, kanskje. Hva gjør du for å unngå det? Det er jo... Noen kuer ligger generelt litt høyere, så de vil man jo sortere ut etter hvert. Men handler det om renhold og dyrevelferd dette, eller er det noe genetisk? Ja, det er klart at dyr som har det bra og som trives vil jo ha det bedre i kroppen sin også. Så det henger økonomi. Jo sammen alt. Det er god økonomi å ha dyr som trives. Ja. Det er det. Ja. Og så at du da fôrer riktig for å få det fett- og proteininnholdet som du ønsker. Da. Ja, for du kan ikke...
forhold til med hvor mye kraft. Du kan kraftfôr, ikke tømme fløte opp i, liksom. Du må fôre kuen riktig. Så ja. Det både med kraftfôr og grovfôrkvalitet og ja. Så fôrkvalitet er viktig. Ja. Ja. Det det. Og det var det man da fikk lært mye om når jeg drev som kraftfôrkonsulent. At du fikk sett mange forskjellige måter å gjøre ting på, og mange forskjellige problemer folk hadde. Mm. Og det var veldig nyttig, for det klart at hvis du bare går hjem på garn og ser hva han far gjør, så du lærer jo litt av det, men du lærer mer ved å se hva andre gjør også, i ja. Tillegg. Og det var jo en far veldig opptatt av, at jeg skulle ikke bare komme til å ta av garn. Jeg måtte ut og se litt først. Fornuftig. Ja, det tror jeg. Det utrolig han kan lære å stikke hodet litt utenfor tuva. Ja, så. Jeg tror det lurt. Men du var inne på det i sted, og det handler jo veldig mye om det du driver med på Instagram. For å ta med folk inn i arbeidshverdagen din. Og det tror jeg en sånn ting som har gått hus forbi for de fleste. Men jeg kjenner jo noen gardbrukere, og jeg vet jo at de som driver best økonomisk, er de som tar seg av dyra sine best. For her i Norge så er det sånn at på en måte vi premieres for god kvalitet på maten. Så jeg ser liksom de gardbrukere som på en måte klarer å drifte godt da. De er veldig, veldig ålreit med dyra sine, så, så kontra det folk tror da, at kuene bare er en grå masse, og ja. Det er en industri, det er ikke butikk i Norge. Nei, det er det ikke. Så det å kjenne dyret sitt og ta vare på dem, at det er renslig og fint, at du ikke ja. Har bakterier, det er liksom helt avgjørende for å lykkes som gårdbruk i Norge, er det ikke? Ja, det er det. Det er jo ikke nødvendigvis i andre land. Nei, det er jo forskjellige krav der, så jeg tror vi gode på det i Norge, og det det jeg da vil vise fram, da, at det er bedre enn noen prøver å fremstille det som. Du jobber som fôrkonsulent. Hvordan gikk vegen videre? Altså, hvor lenge drev du der? Og jeg drev der i noen år, og så søkte jeg meg et vikariat på Nortura, for å komme inn i den bransjen og se den siden av det. Da skal du ha hjeldyra, rett og slett. Da skal jeg ha hjeldyra. Ja. Nei, så da drev jeg som rådgiver der, da. Det var litt i forhold til fôring inn mot slakting, og litt sånn teknisk inn mot innmelding og registrering av dyr, blant annet. Fôring inn mot slakting, har det noen betydning? Ja, det er jo hvor hardt du fôrer, da. Altså, jo mer du fôrer, jo hardere du fôrer, jo tidligere blir det dyr slaktemodent. Mm. Så det var litt på økonomien rundt det. Hvordan skal du fôre mest økonomisk for å få slakta dem til riktig tid? Ja. Finne en fin balanse der. Og så var det litt sånn, jeg oppstartet ammeku. Det er mange som driver med det rundt omkring. Ja, forklare oss litt kjapt hva ammeku er, for det er ikke alle som vet hva det er. Nei, mjølkeku er jo det jeg gjør, og der lever vi av mjølka. Mens en ammeku produserer en kalv, og den kalven går da med mor og drekk mjølk fra mor. Og så er det kalven som er produktet vi lever av, altså slakte da. Mm. Så det er jo kjøttproduksjon. Det er kjøttproduksjon. Ja. Det blir jo noe kjøtt på mjølkeku, og vi slakter jo den når den har gjort sitt, men det er jo mjølka som er hovedproduktet da. Ja. Så kalv, kvige og melke. Og kvige også, for det der også er det noe en ut. Altså hvis du forklarer folk litt sånn her, hva er en kvige? Kvige er jo et huddyr som ikke har fått kalven da. Ja. Det er jo, kviga blir til ku den dagen kalven kommer. Da går det over og blir mjølkeku. Vi kaller dem ofte kvige hele den første laktasjonen, men da har det blitt en mjølkeku. Ja. Så før en ku kan bli en mjølkeku, så må hun ha vært mor selv først. Ja. Ja. Og da utvikler da spener og kan begynne å produsere mjølk. Ja, spenen er der, men mjølkeproduksjonen kommer. Det er jo sånn, vi har jo pupper vi har frem til ungen blir født, men det kommer ikke mjølk der før ungen er ute. Nei. Nei. Men det er jo en sånn ting som folk ikke har tenkt over. For jeg har fått spørsmål om det. Ja, men hvorfor må de kuen få en kalv hvert år? Ja, kan vi ikke bare gi dem en sprøyta? Ja, den mjølka kommer vel av seg selv? Ja. Men nei, vi må jo få et avkom før mjølkeproduksjonen starter. Men det er jo sånn, det har ikke folk reflektert over. Nei, og det er jo liksom kalv, kvige og ku. Altså, du må kvige før du kan bli ku, er det noe som sier. Ja. Altså, ja. Men så det handler om at da skal de på en måte få en kalv selv. Ja. Ja. Men da kan det være hukalv og handkalv, holdt jeg på å si, ja, som kommer ut der igjen. Hvordan, hva skjer i prosessen da? Vi tar jo vare på kvigekalva, behøver vi selv. De bruker vi til videre rekruttering, så de kan bli kuratt om 2 år. Mhm. Mens oksekalva har vi rett og slett ikke plass til, så de selger vi videre til en som har plass. Vi har dem hos oss i mellom 1 og 2 uker, ja. Og gir dem mjølk, og så blir de sendt videre til en som tar vare på dem derfra.
Og fôres opp der for at ja. Det blir kjøtt. Ja, det jo vanlig å ikke ha dem lenger, altså fôre dem til de ferdige på mjølk, ha dem med en 2-3 måneder. Men det har ikke vi mulighet til, så vi heldige å ha en avtale der vi får sendt dem tidlig. Så bra. Men du driver løsdrift, det så? Ja. Ja. Hva forskjellen på deg og altså, der igjen så tror jeg det veldig mye misforståelser, eller altså at vi ikke klar over det, men løsdrift, og hvordan det fungerer? Det betyr jo at kuen går fritt rundt i fjøset som de vil. De kan velge om de vil gå og ete, gå i roboten og mjølke, eller gå og legge seg. De kan gå akkurat hvor de vil inn i fjøset hele tiden. Mens i et båsfjø så har jo alle hver sin plass. Så hun mjølkes når hun vil bli mjølka? Ja, det gjør han også. Jeg satt jo i en robot nå i vår. Ja. Så det jo en ny hverdag for meg også, det at de kan gå og mjølkes døgnet rundt. Ja, for du har gått og slengt propper før? Vi har satt på maskiner før, jeg har hatt mjølkegrav. Ja, det ganske mye arbeid. Det veldig mye arbeid, ja. Ja. Men nå det sånn at de har kost, de kan gå og klø seg litt på ryggen, ja, altså, og de får mat. Og da har du et program som avgjør da, på en måte, så du vet hvor mye kraftfôr for eksempel det dyr har fått, ja. Den kua har fått, og så reguleres det i forhold til når du har en ny dose, da, eller får en ny kvote på kraftfôret sitt. Ja, så der det full kontroll på kraftfôrrasjon de får, hva de mjølker, og jeg får jo varsel hvis det en ku som mjølker litt mindre en dag enn det jeg har gjort de dager før. Så da kan du gå og sjekke om har det bra, eller ja. Et eller annet som skjer. Så jeg har jo full oversikt nå over alle dyra til enhver tid. Veldig pen måte å drive mjølkeproduksjon på da. Ja, både for dyra og bonden, tenker jeg da. Ja. Det gjør jo at jeg kan sitte her nå. Det hadde jeg ikke kunnet gjort før, for da hadde jeg stått og mjølka ku på den tiden her. Og når vi nå har en sønn på 2 år, så det veldig godt å kunne være inne med han på eftan og heller gå en tur i fjøset klokka 7 da. Ja. Det jo ikke lenge for han her med hårbanen, tenker jeg. Nei, han er med litt han nå. Da skal du gå i skolen. Ja. Ja, Nordtura. Du jobbet der. Ja, jobbet der i støen. Jeg først som rådgiver, og så var jeg solgt til livdyr en periode. Forklar. Det jo når folk vil selge en ku i livet, fra seg selv til en annen som trenger ku. Ja. Eller kalv, eller hva det nå skal være. Avlsokser. Alle levende dyr da, som blir omsatt mellom bønder. Ja. Og det jo litt av en kabal å få til å gå opp. Ja, det vil jeg tro. For folk har jo ønsker om når den kua skal kalve, eller hva slags egenskaper den oksen skal ha, og så skal det stemme sånn passelig geografisk. Så det var litt av en jobb, men det jo moro å ha vært med å prøve det også. Ja, for en okse er ikke en okse der. En okse er ikke en okse. Nei. Det det ikke. Og der kan du også prate litt rundt det forhold til at dere har forskjellige typer da. Ja. Det jo flere raser på kjøttfe, da, eller de ammekuen. Mm. Og da vil du ha en okse som av riktig rase, og så vil du ha en okse som ikke i slekt med de kuen du har, for det kan jo skje. Innavel. Innavel vil vi jo ikke ha. Nei. Og så det noen vil kanskje ha en okse som passer til store gamle kuer. De vil ha liksom kraftige kalver som vokser bra og som blir god slakt. Ellers er det de som skal bruke dem på mye kviger og vil ha litt mindre kalver og en som passer til det da, lett kalver. Og de forskjellige merken da på dyra, hvis jeg ser på som bilmerker, ja. Og det jo litt unikt i Norge at vi har forskjellige slag dyr som passer bedre i forskjellige typer miljø og terreng, det så? At på en måte noen dyr funker bedre her på innlandet, og andre kan funke bedre på Østland, altså Sørlandet. Eller? Ja, de har jo sine egenskaper, de forskjellige rasen, avhengig av om du skal ha dem på utmarksbeite, om du skal få dem hardt hjemme, liksom, hva du skal bruke dem til da. Ja. Så, men sånn rundt her så har vi har jo alle raser ofte, i hvert fall rundt her, det har vi. Men noen har dem på utmark, noen har ikke det, noen vil ha en mindre ku, noen vil ha de største, tyngste. Så det det er vanskelig å si noe om raser og hva som bra og ikke bra, det liksom avhengig av det fjøset du har, garn du har, ja, de ressurser du har på garn din. Er det forskjell å jobbe med forskjellige raser som forhold til å lynne på dyra også, eller? Ja, det jo, noen mener jo det, men jeg tror at det der har mye med håndtering å gjøre. Ja. Noen raser har jo dårligere rykte på seg enn andre, men jeg tror at hvis du håndterer de dyra fra de er små. Mm. Så, når vi håndterer, så mener vi ikke å bikke dem rundt i ørma og bryte med dem. Nei, prate med dem, klappe på dem, liksom få dem til å bli vant med folk. Ja. Og gjør du det med de dyra du har, så får du rolige dyr, uansett hvilken rase det du har da. Mm. Det tror jeg. Jeg vet at han kompisen har ammedyr, og så hadde han som leverer noen dyr åt han da. Hadde vært innom jula og hjerten med et eller annet. Og da hadde de vært det så ville, sa dyra, for de kjente at
gamle far sin, ja. Som hadde vært så glad når han så den, ikke? Så han sa det var et ordentlig livet på en positiv måte inn I fjesen. Ja. Og det litt rart å tenke på. Så han synes det var ganske sånn frakt å se selv, da, liksom at han tydeligvis håndtert dyra såpass godt. Ja. At de husker den. Ja, men kuer husker, og kuer skiller på folk. Så gjør det, ja. Skikkelig? Ja. Ja. Så hvis jeg på en måte går og litt sånn elkete med dem, så husker de det neste gang. Ja, du får nok hatt for det, tror jeg. Ja. Ja. Ja, så det best å være snill. Ja, det godt. Men jobbet du på gården samtidig som du drev for Nordtura, eller var det? Ja, jeg jobbet mye helger og ferier og litt sånn da. Så jeg har jo alltid prøvd å være med litt. Mhm. Ja, det var mens jeg gikk på skolen og sånn, og det, så var jeg jo hjemme til helgen og jobbet. Ja. Ja. Når du tok over som fulltidsbonde, og hva fikk deg til å satse alt nå? Vi tok over, både jeg og sambarnen min tok over hver vår gard for to år siden, ja. Første 2020, tok vi over. Og det jo enklere, tenker jeg, når man to, fordi at vi vet hva vi går til. Samme interesse. Ja. Vi oppvokst med det begge to og vet at nå blir det mye hard jobbing nå I starten, fordi at vi skal liksom bygge oss opp og komme oss litt inn I det her. Og det går an når vi klare over det begge to. Mm. I år så har vi hatt 3 dager fri. 3 dager? Ja, vanlige folk har 2 dager hver uke. Ja. Vi har hatt 3 dager I løpet av hele året. Du har ikke hatt helgefri, eller? Nei, kuen bryr seg ikke om det søndag dum. Så det ikke sånn, det ikke økonomi nok til å ha avløser og gi deg mer fri der? Nei, vi har jo mer litt hjelp, men det jo, jeg jo ofte innom fjøs og gjør litt. Da. Mm. Det jo ikke alle dager som like lange. Jeg har jo, sånn som nå, så har jo jeg andre I samdriften som driver I fjøset. Mm. Så derfor kan jeg være her. Men ja. Jeg var jo I fjøset I dag tidlig og skal litt etterpå. Ja. Så jeg har jo ikke helt fri. Så jeg har 3 kvelder som jeg ikke har gått kveldsruden I fjøset. Ja, men tenk da har jeg vært borte. Blir ikke lei, ja? Nei, det bare på mitt andre år, da. Så jeg må holde ut litt der. Andre år? Jeg har sagt andre måned. Nei, det jo det her vi har lyst til å gjøre, og så vet vi jo det at nå det jo mye jobb I starten, og vi har brukt veldig mye tid, særlig på garn min I år, da, med å bygge om fjøset, sette inn roboter. Vi fikk flytta inn den nye velferdsavdelingen nå den 22. desember. Velferdsavdelingen? Ja, de skal ha det bra. Ja, og hva har du liksom ordnet til der da? Der kan de gå, de som nærmer seg kalving, eller de som kanskje har fått litt vondt I et ben, eller som trenger å trekke seg litt unna de andre. For Spiller å ha litt rolig musikk og sånn, eller? Ja, burde ha gjort det egentlig. Ja. Så der kan de være litt mer I fred da. Ja, så da det mindre trøkk der da? Ja, det blir en mindre gruppe som går der. Da kan de slippe å konkurrere med så mange da, om maten og plassen og... Ja, for det en dyreverden når alt kommer det til Det en dyreverden. Så ja. En ting liksom at vi skal være snille med dyra, men de ikke snille med hverandre. Nei. Nei, ofte de jo det da, men den der rangordningen I fjøset, den ganske tydelig. Du plaget med mobbing der? Ikke, jeg tror at fordi det så mange åt oss, så det lett å komme seg unna. Ok, ja. Fordi at du har jo noen tapere, men når det blir så stort, så har du liksom mulighet til å finne deg en rolig plass og... Liksom din egen lille gjeng med tapere da. Jeg tror nesten det verre en litt mindre flokk da, at det lett at du får noen offer kanskje. Ja. Hva gjør de andre dyra mot den da? Det sånn de stanger med dytter dem unna maten og tar liksom sengen fra dem og dytter dem unna roboten. Og, ja, så da må du passe på på en måte at de slipper til da, at de får... Ja, jeg må følge med på at alle får godt I roboten som de skal, og sjekke at de ikke blir tynne da, at alle får eti, og at det eteplass nok til alle, og at det fôr nok. Sånn at du ikke har noen som taper da. Blir det dyr fort tynne? Altså, ja, du ser det på dem. Ja, det kan gå ganske kjapt hvis de ikke trivs. Ja, nå gjør det. Så det må gjøre å følge med litt. Hm. Det blir sånn der, jeg synes synd på deg og misunner deg på samme tida. For det må jo være fantastisk å ha en jobb du så glad I at du kan sitte her og se rett frem og smile og si at du bare har hatt fri 3 dager I år. Da må du være fryktelig glad I både garn og familien din og dyra dine, og ikke minst yrket ditt da. Ja, det jeg jo. Og så det jo noe som vi har pratet på, sånn som I sommer da, når det var veldig mye jobb. Så han Christian, sambarnen min, har dyra sin til fjells på sommeren. Og da jo en del av den jobben jo da å rese opp og se at de har det bra. Mm. Og hvis man da tar med seg ungen på 2 år og litt mat og tar det som en tur, så jo det på en måte en liten ferietur for oss da, selv om det jobb. Ja. Det gjelder liksom å prøve å kose seg litt med de tingene man faktisk må gjøre. Det gjelder å være positiv, skjønner jeg. Ja, og sånn I sommer når det var mye
Jeg hadde jo mye lange morrer I fjøset, da var det smøre matpakke til en versle gutt som satt I vogna og spiste brødskiv med leverpostei og så på kalva og syntes det var helt topp. Ja. Men det var jo fordi at mor måtte jobbe, men han syntes det var kjempefint. Så koselig, ja. Så jeg tror bare man må være flink til å kose seg I det man gjør, selv om det mye jobb, da. Mm. Hvordan ser en sånn typisk dag ut for deg? Altså, når begynner vi på morgenen, og når avslutter vi? Eller hva gjør du liksom gjennom en dag, da, hvis du tar med... Nå skal jo det gå inn og følge på Instagram. Nora Stenberg. Sandberg. Og gå inn der og følge, så får du se litt der. Men fortell oss litt gjennom en dag. Akkurat nå det jo stille. Nå jeg oppe sånn rundt 6:30. Ja. Og da det jo å fôre kua, som hovedjobben på morgenen. Vi fôrer dem en gang om dagen, så da kjører vi nok fort til et helt døgn. Fôre hva? Kjører inn et lass med silo og halm og gulrot for dem nå. En god blanding der. Ja, og du lesser opp med traktor eller hjullaster, eller hvordan gjør du dette der? Ja, jeg lager fôrlasset dagen før. Jeg fyller opp I en vogn, ja. Lagvis med halm og gulrot og silo på toppen. Ja. Og så kjører jeg en det. Jeg må ha en to lass, så jeg må lage et til på morgenen for å få en det. Traktorlass? Ja. Ja. Så da får de det, og så det å følge opp robota, se at alt bra der, at alle kuene har gått, at det ikke noe, at det ikke noe feil med noen ku, da. Noen som blitt syke eller sånn. Og så har jeg en gjeng med kviger, da. Som ikke har fått kalv enda, de går I sin egen avdeling, og de skal jo ha mat. Og så har jeg hatt noen få som fortsatt går ute, I noen hytter ute. Ja. Så de også skal ha... Det også kviger. Ja, det kvikkalver. Kvikkalver. Ja, de født I år. Fra kalv til kvige og til ku, hvor lang den prosessen? Ja, fra fødsel til om kalver selv, så skal det gå cirka 2 år. Oi! Ja. Ja, det ganske lang tid. Ja, det ikke gjort I... På 1, 2, 3 å lage en mjølkeku. Nei? Nei, så det målet at de skal kalve inn der på 24 måneder. Og da kunsten på en måte å ha en god kontakt og nærhet til dyra, som gjør ja. At du får en god mjølkeku. Ja. For dette jo på en måte kollegaene dine, så du skal jo ha samarbeid det. Med dem. Så hvis du har en flokk med 100 gærne kuer som ikke tåler trynnet ut I fjøset, så det jo ikke noe koselig å gå der da. Nei, da blir det litt kjett å være det på arbeid. Det blir litt størselig. Så det om å gjøre å begynne det med. Den jobben fra de små da. Og det tenker jeg litt fordel med å ha dem I de hytten som vi har. Der går de en og en den aller første tida. Ja. Og der det jo bare folk de har kontakt med, så de blir veldig kontaktsøkende og vant til folk. Ja. Og det ser vi på de som da, når vi begynte med det, så vi jo det på den første kvigegjengen som kom inn som ku, at de var veldig rolige og veldig vant til folk. Veldig lett å håndtere. Så sikkerhetsmessig, betyr, altså, hvor farlig det å være bonde? Bortsett fra at du kan klemme deg I traktorer. Altså det jo... Altså. Det jo tryggere å gå I et fjøs der dyra rolige. Men det jo fortsatt mange hundre kilo med dyr. Ja, for det ikke noen små jinter dette. Nei, det ikke det. Så jeg har jo sagt det, jeg driver å lære opp en som avløser hos meg nå, at man skal ikke være redd om, men du skal ha respekt for dem. Ja. For hvis du går rundt og redd, så vil jo dyra merke det, men du skal ha respekt for dem. Og særlig hvis du har en ku som brunstig, for eksempel, så oppfører jo den seg... Ja, det kan være litt vanskelig å forutse da, hva de vil gjøre. De rir og herjer og helt ville, ja. Noen av dem. Og da skal man jo være litt opps. Så, ja, for de kan ha dårlige dager, det sa jo. De kan ha dårlige dager, og så de jo, kommer de I brunst der, hver tredje uke, hvis du ikke har inseminert dem, man skal ha kalv I dem. Og det så hyppig, hver ja. Tredje uke. Ja, og noen ganske tydelige da. De rir og skriker og helt gærne. Okay. Så da det greit å vite om det da, at du hører deg litt unna. Med. Da skal ja. Du følge litt med, du skal ja. Se bak deg. Ja. Har du på en måte, jeg skjønner jo hvis du veldig oppgiret, så ser du det, men det andre ting du ser etter på dyra, for på en måte... Som en fair warning da, på at nå må jeg følge litt ekstra med her. Du ser det liksom, litt på kroppsspråket. Jeg synes det veldig lett å lese av ku. Okay. For det jeg jo oppvokst I en kuflokk. Ja. Mens jeg synes det veldig vanskelig med for eksempel hest. Ja. Jeg ser ikke hva hesten tenker, men jeg ser hva kua tenker. Okay. Så det litt sånn treningssak, tror jeg. At du ser på kroppsspråket, liksom, om de kommer for å si hei, eller om de liksom, kommer for å ta deg. Ja. Men... Jeg vet at ute I fjøs hos meg, så det ganske trygt å gå. Jeg tør å ta med folk inn dit. Ja. Jeg ikke noe redd for det. Nei, for dette har jeg tenkt på som når du, sånn som du har jo unge selv. Ja. Og som du har jo vokst opp til et fjøs. Ja. Dette var gærlig. men det jo liksom, du skal jo lære unga dine å unngås dyr, og være trygge og vante med dyr, og klare å gjøre det riktig av. Men
Men samtidig er det ganske stort ansvar å ha barn på gård. Altså, det, ja. Det er, altså, det er tvillinghjul som står oppe til vegga, og det er kanter du kan ramle ned, det er maskiner og utstyr, ja. Og du har levende dyr. Har du gjort noen tanker rundt det, og hvordan løser det dette egentlig? Ja, det er klart, du tenker jo mye mer over det når det er en liten enn som flyger rundt. Og vi har jo løst det i fjøset så langt, da, med at han har jo hatt egen vogn når han var veldig liten, som han satt i og sov i og var med i. Inn i fjøset? Inn i fjøset. Vi hadde egen fjøsvogn. Og så fikk jeg også satt inn en lekegrin som jeg hadde, som vi kunne flytte litt rundt på, så han satt i den da. Inn i fjøset? Inn i fjøset. Ja, så altså, det er ikke noe, altså, han hører med inn i fjøset såpass, ja. Ja, det har han, for jeg måtte jo i fjøset, og hvis jeg ikke hadde noen til passen, så måtte han jo være med da. Så han har noen timer i fjøset, han, sikkert mer enn mange andre. Han raute ikke, altså, han har begynt å prate. Snart, han eller, altså. Sa mø, følte seg mor. Så det, han raute nesten. Ja, nå fikk jeg svar på, jeg kjenner jo noen galdbruker, nå fikk jeg svar på mye her, liksom, ja. Med oppdragelsen deres. Ja. Ja, det kan ha gått i fjøset. Ja, men må jo det. Ja. Jeg kunne ikke satt noe inne, så han har vært med han. Men da har du et morshjerte som på en måte må ta vare på ja. Det viktigste for deg, det er jo gutten. Det er det. Så det er klart at han, det er derfor jeg også gjør mye på kveldstid etter at han har lagt seg, fordi at han er jo ikke redd ku. Nei. Han er jo vokst opp der og løper rundt med kalva og synes det der er det artigste i verden. Ja. Så han har ikke lært seg helt den respekten enda. Man prøver jo å fortelle at de store kuene er farlige, men ku! Ku! Og så skal han bort der, så det er det å passe på han der. Vi slipper jo ikke han ut i flokken, selv om jeg er et veldig rolig dyr, men han er jo brå i bevegelse og kan sikkert at de skvetter litt. Da. Ja. Det er ikke at de tar den med vilje, men det er klart at du får noe brå bevegelse på kua også, som kan være farlig. Da. Dette er jo litt sånn interessant sånn der, med samfunnet generelt, for vi, meg unkles jo. Jeg vet ikke om foreldrene våre ikke var så glad til oss eller hva det var, men vi, det var ikke så strengt rundt oss før. Altså det var ta en kniv og gå og leke ut i verden, ja. Liksom. Men nå i dag, så vi er veldig, veldig beskyttende rundt unga våre. Så jeg tror det er beskyttende ut i det på en måte usunne, med at de får ikke prøvd seg, de får ikke lært. Men dere gårdbrukere, dere har jo den gode gamle barneoppdragelsen med at de må lære seg både farer og at det kommer gradvis. Og det tror jeg kan være veldig sunt. Jeg tror det. For jeg ser at han er jo veldig... Han skjønner jo litt da, det der med å ikke løpe foran traktorer og sånn, at det, når det er en traktor som kjører, da må vi stå rolig til traktoren har stoppet, og liksom, far har kommet ut. Ja. For det er klart at vi sa, han liker jo traktor han, så vi var jo litt redde for det, men det er det å lære dem det, men la dem prøve litt da. Han er med å koste fôrbrett og rydder opp i den velferdsavdelingen, og jeg var med å fôre kalva i sommer og bære flasker og bøtter, og han synes det er veldig moro å få være med da. Så jeg tenker at da må du bare få lov til det, men innenfor visse rammer da. Jo, du må jo følge med. Man må følge med, det må han. Jeg tror dette er jo en kjempe... Altså, du prater jo på den følelsen du fikk når du fikk ansvar for noen andre levende individer. Så jeg ville tro at det var veldig fint for deg da. Ja, man må jo bare tørre å la dem få litt ansvar. Kanskje ikke når den er 2 år da, men etter hvert. Jo tidligere får være med og ser gleden av å få jobbe med dyr da, så håper jeg at den tar med seg det videre. Litt over til det digitale, sosiale medier. Ja. Vi pratet litt på det tidligere, altså, du har fått veldig mye følgere, og hvordan har det funket for deg altså, med tilbakemeldinger og respons? For det er jo noe med, jeg kaller det, at jeg blamerer meg selv, altså, noe med å legge seg til for høy. Ja. Altså, det vil jo være meninger om deg, så fort du blir offentlig sånn du har gjort det nå. Ja. Hvordan har den reisen vært for deg? Det har gått egentlig overfor hans forventning. Jeg begynte jo egentlig sånn på ordentlig da, i romhjula i fjor, med å legge ut mer daglig. Før så har jeg vært sånn som du pratet på, da du legger ut et glansbild da, å se på den kalven her, eller... Ja. Pusse litt og legge på filter. Ja, men bare legge ut sånne små filmer og bilder fra fjøs, og bare vise hvordan det faktisk er. Og da hadde jeg sånn 800 følgere, og da var målet mitt å få 1000 i løpet av det året her. Og nå hadde du, jeg sjekket i sted, 3600 etter annet. Og jeg håper nå for Guds skyld at vi får godt over 4000 etter vi har sendt dette her. Altså. Nå er det noen som kan gå inn og trykke på, synes jeg. Altså, målet har jo bare vært å gjøre det helt enkelt, og bare vise frem det som skjer. For folk lurer på om jeg legger veldig mye jobb i det. Mm. Men det har jeg jo ikke tid til, for jeg har jo litt annet å drive med. Så det er jo bare...
filme en liten snutt, og så legger jeg på litt tekst, da, for det jo mange som ser på ting uten lyd. Mm. Det sånn jeg jo selv også. Ja. Så legg på litt tekst, og så legger det ut. Og ferdig med det. Ikke sitte og redigere og ordne det der lenge etterpå. Nei, det blir det det er. Det blir det det er. Det er sånn det ser ut akkurat nå, og da det det som kommer ut. Har du fått noen tilbakemelding fra andre jenter? For altså, en ting på en måte en gårdbruker som legger ut, og så blir det jo på en måte... Jeg vet ikke hvor mange jenter i aldersgruppa di som på en måte jobber så aktivt da, med dyr og mat som du gjør. Da, hvor mange dere er i Norge? Det er jo noen, men det nok ikke så mange som har gjort det sånn, så aktivt nå da. Så jeg har jo fått veldig mange tilbakemeldinger fra andre unge jenter. Kanskje andre jenter som fra gard, men som ikke vet om de vil ta over. Mm. Som har fått mer lyst til å ta over fordi de ser at det går an. Lukter rekruttering her? Jeg håper jo det da, for det er jo litt stas å kunne være med og motivere og vise at man kan drive en gard selv om man jente. Hvis man kan gjøre det. Ja, man kan det. Ja. Men det en del som ikke tror det, og så det, vi jenter litt sånn, vi skal være så flinke til alt. Mhm. Vi skal helst være utlært før vi begynner. Det mange som har spørt sånn, ja, men hva det jeg må lære meg for å ta av garn? Men det sånn du må bare være med og prøve, og så må du bare ta over, og så må du lære deg ting etter hvert. Bare sånn, når jeg skulle ta over, jeg hadde jo aldri drevet med regnskap og den biten der. Ja, det også, vet du. Det er ganske mye økonomi bak det her, og mye papirarbeid. Og det var jo litt spent på, men det jo bare å spørre om hjelp, og bruke regnskapsføreren, og bruke en far, og bruke dem som kan det da. Og så lærer man seg det etter hvert. Og en ting skal folk ha helt klart for seg, selv om det er en av de tingene som frustrerer meg. Da. Det jo ikke sånn dritenkel regnskap å drive gal i dag. Nei. Altså, vi stemmekveget, ikke det kveget som går ut i fjøset ditt, men stemmekveget. Vi har vært litt sånn uforsiktige med bruken av stemmen vår, og så synes i hvert fall jeg da, at vi ikke har satt pris på dem som produserer maten vår. For dette jo en direkte verdiskapning på veldig mange måter. En ting på en måte vedlikehold av gård og hva dere skaper av best plass ute på slakter i tiende og så rundt. Altså det er mye energi som skjer rundt et gårdsdrift. Men det tøft å være gardbruker i dag rent økonomisk, for hvis du ikke har tunga rett i munnen der, så konker du. Ja, det jo ikke veldig mye å gå på der. Og ja, senest nå for et par uker siden så fikk vi beskjed om at mjølkeprisen skulle ned. Ja, strømprisen opp på mjølka ned. Ja. Ja, og det kjempekombinasjon. Det regnestykket som går litt dårlig da. Ja. Så, det er utfordrende jobb da, å drive med regnskap i det yrket der. Ja, så da må man ha litt flinke folk rundt seg, og så må man tørre å bruke dem. Og det jo sånn på alt annet også. Som jeg sa, så det jo ku jeg kunne mest om. Ja. Men sånn som nå da, i år, så du skal jo høste det graset på perfekt tidspunkt for å få best mulig gras gjennom vinteren. Ja, for det er jo ikke, det er ikke bare å slå det når du vil. Når du har lyst og det passer og sånn. Nei. Nei, og det skal tas liksom, når graset skyter, når du ser aksjer kommer opp der. Ja, og så skal det være riktig vær. Og... Ja, det skal være riktig vær. Mye som skal klaffe. Det er mye som skal klaffe. Det er ikke, jeg bare tenker det som driver med gras, det jo liksom alle de fine værperiodene, så driver du på jord. Du reiser ikke på ferie da. Nei. Du sitter ikke på stranda helt. Nei. Nei, så da er det jo, det finnes jo folk man kan spørre der. Altså, jeg hadde jo en fra landbruksrådgivningen til å komme og se på graset, og så ser han litt på og sier, ja, om 3 dager så skyter det. Oi, det så nært, ja. Ja, men det klarer ikke jeg å se. Jeg kan se når det har skjøt i, men da det jo egentlig for sent. Ja. Eller da skulle jeg jo begynt å slå. Så den sweet spoten er akkurat når du skyter? Ja, da blir det best i forhold til mjølkeproduksjon, da. Det kommer jo på hva slags produksjon du har og hva du ønsker å bruke det til, men for meg så er det da jeg vil ta det. Så for å gjøre det sånn, litt sånn metafor der for folk, da, så det forskjellen på om julesylta mi inneholder 1000 kalorier eller 1500 kalorier. Ja. Enkelt og greit, så hvis ikke du har en høy fôrkvalitet, så får du mindre mjølk ut. Ja, men i hvert fall bruke mer kraftfôr da, som koster mer penger for å produsere samme mengde mjølk. Ja. Ja. Så du må treffe på fôret ditt for at du skal få de tala til å gå opp. Ja. Og da det jo folk å spørre om det heldigvis, så selv om man ikke utlært på alt, så er det mulig å få hjelp. Ja. Og det det jeg prøvde å da kommunisere til de andre jentene som synes det skummelt fordi at de ikke kan nok. Mm. Det det at du må prøve, og så finner du ut hva du ikke kan, og så spør du om hjelp til det, og så lærer du deg det. Er det noen ting du føler at jentene har, der de har minst trua på seg selv, eller hva er det som gjør at kanskje ikke jentene, at de nøler da med å hoppe til det? Det klart, altså den maskinbiten har vært en sånn gutteting. Ja. Det å kjøre traktor og drive, men det jo en typisk gutteting.
Jeg ser at du kjører... Ja, jeg kan jo kjøre traktor jeg også, ja. Men jeg gjør det jo I mitt tempo da. Jeg kjører jo fortere nå, men det klart at det, man må jo bare begynne en plass. Ja, for det handler ikke om det en gutteting, det handler om du har gjort det eller ikke. Ja, man må jo bare prøve, og så ja. Må du tåle at ok, da kanskje jeg kjører saktere enn den far gjør, eller samboeren min gjør, eller de andre gutta gjør. Men jeg... Krasjer litt mindre også. Ja, du krasjer litt mindre, gjør litt mindre feil, også når du har gjort noen ganger, så kjører du kanskje like fort. Ja. Det var sånn som I høst, så kjørte jeg mitt eget kønn ned på kønnsiloen. Åja. Og det jo litt kult. Ja. Men jeg kom jo med digre svetteringer under armen, for ja. Jeg syntes det var dritskummelt. Ja, ja, ja. Men det gikk jo fint. Ja, for når du kommer med stor traktor og henger, og du skal kjøre dette ned, så ja, du skal kjøre ned til Storhamar her da. Ja. Det jo gjennom hele byen, og så kommer du digre traktor og tungt lass på hengeren, og skal du ordne deg til innpå der. Og... Ja, du skal rygge inn og treffe. Og du... Ja, så det blir jo litt da svett. Da står gutta og følger med da. Ja, de gjør jo det. Treffer nå, eller må fremad og rett opp at. Ja, så hvis du da kjører sakte opp igjen, og får det til, så det jo en skikkelig mestringsfølelse. Ikke det deilig hvis du slipper rett oppå, og du bare rigger rett på plass med en gang? Heldigvis kan man kjøre igjennom, så slipper du rigger det. Ja, du kjører igjennom. Ja, okay, du gjør det. Ja, ja. Ja, det sånn viktig for meg hvis jeg skal rigge noen sted, så hvis jeg må, liksom, hvis jeg må rette opp, da knuser jeg hele hverdagen min. Jeg må treffe på første, liksom. Det litt, veldig viktig. Så du tror det mye maskinbiten som gjør at jenter... Ja, kanskje ikke bare det, men det klart det jo en sånn ting som... Kanskje fortsatt henger litt da. Men der har jo en far og vært sånn, jeg har jo fått vært med jeg. Han har jo noen gutter å lære det bort til, så det har jo vært meg da. Ja, tusen. Så man må bare sette seg I traktoren og prøve. En far stolt, eller? Jeg håper det da. Håper det? Ja, vi fylte jo kvota da I år, så det var jo litt stas. Så nå har vi klart den produksjonen vi skal ha. Og kunne ha blitt ikke sånn omtrent. Ja. Det ikke en selvfølge at du fyller kvota? I fjor gjorde vi ikke det. Nei. Nei, da bommet jeg med 100 tonn. Oi da. Ja. Hva det som kan gjøre at en bommer holdt det på seg? Altså, hva har du gjort annerledes I år da? Det som skjedde I fjor, det var jo at Tine justerer forhåndstallet, altså hvor stor del av kvota vi har lov til å produsere. Mm-hmm. Det kan de justere hvert år. Ok. Og I starten av 2020 så skulle vi produsere 96% av kvota. Mm-hmm. Fordi at mjølkeforbruket går ned, folk drekker mindre mjølk. Men så kom koronaen, og grensa stengte, og folk var mer hjemme. Og da drakk vi mer mjølk. Ja. Så da økte de opp til 105%. Ja. Ja. Og det en økning som ble litt stor for oss. Pluss at vi hadde nok ikke klart det vi skulle ha gjort her, men vi hadde ikke bommet så mye på den kvota. Men det noe med å ha nok dyr, ha nok fôr. Vi hadde litt for mye sykdom den sommeren. Jeg tror at vi mistet noe dyr. Ja. Og da taper du jo noe produksjon. Ja. Så det mye som skal klaffe da, for å fylle kvota. Det noe gjennomsnitt på mye ku laget av mjølk I døgnet? Mjølk I døgnet varierer litt gjennom laktasjon. Nå hjemme så ligger de på 26 liter omtrent I døgnet. Men nå de på tur ned da, nå mjølker alle dyrene mine mindre. For vi begynner kalvinga I februar. Ja. Så når vi var på det beste, så var vi på godt over 30. Ja. Det lå på så vidt på 40, men det var en liten periode. Men det justering av fôr? Ja, og så det en ku da, som kalver, vil gå fort opp I mjølk, og mjølke mye, og så vil det gradvis gå nedover til å slutte å mjølke. Ja, ok. Og da må ha ny kalv? Ja, da må ha ny kalv. Og så går det oppåt. Så sånn svinger det da, sånn at det som åt meg jo at vi har ikke konsentrert kalving, men vi har kalving på våren og sommeren. Ja. Sånn at hele flokken liksom oppe der samtidig. Sånn at på sommeren produserer vi veldig mye mjølk, mens nå på vinteren produserer vi lite. Ok, skjønner. Og det jo også med vilje, fordi at mjølkeprisen høyest på sommeren. Ja. Men hvor lenge kan du mjølke en ku før man gjør kalv? Vi vil at de skal ha en kalv I året. En så kalv de mjølker I 10 måneder, og så har de fri I 2 måneder før neste kalv kommer. Ja. Hvor lenge kalven I magen nå? Det 9 måneder. Det som på folk. Det som på folk, ja. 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 Og da når du har kalven, så da mjølker de noe da underveis? Eller hvordan, når de mjølker jo frem til vi slutter å mjølke dem da, 2 måneder før neste kalv kommer. Ja. Så de mjølker selv om de har blitt riktig med en ny kalv. Det gjør de. Blir det påvirket hvor mye mjølk de lager da? Eller noen da går kan gå litt ned I mjølk når de blir riktig med en ny kalv, mens en del merker du det ikke noe særlig på. Ok, så noen da, for det vil jo være noe energi som skal til for å lage nye... Ja, men det ganske lite I starten. Oi. Men det klart, de 2 siste månedene, så det, da har de på en måte fri fra mjølkinga for å konsentrere seg om at den kalven skal vokse ferdig, og at råmjølka skal lages til nye kalven da.
Råmjölk, där måste du förklara lite för det är många som inte vet det. Ja, råmjölk är ju den första mjölka som kommer efter att kalven är född. Ja. Det är ju en väldigt energirik mjölk, liknar i någon tillfälle nästan på vaniljsaus. Ja. Gul och tjock, väldigt bra mjölk för kalven då. Då får den i sig massa vitaminer masse energi och antistoffer då, inte minst för en kalv är född utan antistoffer i blodet. Okay. Så den är inte motståndsdyktig mot det som finns i fjöset. Den må ha råmjölk för att kunna tåla det smittepresset som är runt då. Okej, okay, så där är det rätt och slett stoffer som gör att den är väl förberedd på det miljö den ska vara i. Och visst du då har en ku som inte har bra nok råmjölk så vill den kalven som då får den dåliga råmjölken vara mer utsatt för sjukdom. No. Och död vidare då. Yes. Så det vi gör med de kun som inte mjölker är ju väldigt viktigt för den kalven som då blir född. Att vi ställer pent med de dyra och fodrar dem riktigt och för att den mjölken ska bli mest möjlig så kalven ska få en bäst möjlig start på livet. Det är inte bara det här. Nej, så själv om de liksom är på ferie så är det då på något det viktigaste jobbet nästan blir gjort då. Ja. Då är det lite irriterande när de dyrevärnare eller någon då ja. Menar att du är slem med dem. Ja. Det är det. För det är inte det som är tillfället. Nej, då hade det inte varit så god butik som du sa. Det Nei. Hade jag varit slem med dem så kunde jag funnit på någon annan. Ja. Ska du vara gårdskärring resten av livet? I hvert fall till någon vill ta över garden då. Ja, detta här är karriären din nu. Du har bestämt dig. Du är trygg på det att detta är det jag vill driva med. Ja, jo det på en måte för det är ju det här jag lust att driva med. Men vi har ju pratat på det att vi måste ju ha ekonomi till att kunna investera att om en del år då när det fjöse jag har som farfar har byggt när det har gjort jobben sin och börjar att detta ner så må vi kunna investera i något nytt för att kunna driva vidare och är det inte det så man ju ta ett valg. För sån ting är nå då med att kostnader på materialer och betong och ström och diesel och allt flyger till värs och priserna våres är lika eller går ner så går ju inte det regnestycket upp om någon år. Nej. För det är inte nog. Vi pratar på i vanliga förretningar så har du på en måte en bondlinje hvor mye du sitter, men det är inte nok på bondlinjen här till att vidare investera för vidare drift. Ikke sånn det är nå. Vi har ju investerat en del nå då, så vi klarar oss ju en stund, men det är spännande vad som sker framöver. För det är klart att det är ju inte intresserat att ha 3 dagar fri vart år de nästa 20 åra, 30 åra. Nej, du fortjener fri. Vill ha någon fler efterhvert och ja. Sånn, ja, när du har unger som ska ha skoleferie och är det jo kult att de kan komma att se att vi har gjort lite mer än att driva fjösa. Ja, om vi kan ha varit på badeland eller något sånt. Ja, en dag på badeland. Ja, ja. Kjempeferie år. Ja. Ja, för det vill du märka lite för de unga, de är liksom som pratar på vad vi har gjort i ferien ja. Och sånt ting. Som har bara flugit ut på jorden så blir det lite kjent då. Det gör det. Så glad nu är ju han liten och syns det är grejt, men efter vart så vill vi ju finna på lite mer. Ja. Men då må det ligga till rätta för det. Ja, jag har ju pratat till och med om bodenopprøret. Ja. Och det är ju det egentligen essensen vad vi pratar om där. Har du engagerat dig något särskilt runt det du? Jag har pratat lite med dem och syns ju det är väldigt bra det de har gjort för ja. Det är ju viktigt att det sker något nu. För jag är ju lite i samma situation som flera av dem då att vi driver så pass stort att vi detter utanför såna stödordningar som staten har eller som du kan få för att bygga nytt fjös för exempel. Okej. Okay. Jag sökte om støtte för att bygga nå eller bygga om det vi gjorde i år. Ja. Men då är beskeden att du har för många dyr, du är för stor, du får inte något. Men samtidigt säger de att de vill att folk ska bli stora. Ja, så det där är lite vanskligt och så tänker jag det att jag har ju stor gäld för att jag köpte en stor gård. Jag har en stor produktion så jag levererar mycket mat till de norska folk, men jag får inte några pengar till att bygga om ett fjös som är ifrån 67. Fordi at det allerede er et løsdrift fjøs, og fordi at jeg har for mange dyr. Dette er så, ja, det er så typisk. For det er sånn at hvis du prater folk, ja, men vi kan ikke drive og ha alle de små gårdene rundt, for da det blir det uøkonomisk ditt i hvert. Også når noen bretter opp arma, og lager en full arbeidsplass av det, og blir større, så skal vi straffe dem i andre enden der. Ja. Uansett så blir det gærlighet, vet du. Det gjør det. Ja. Men jag har ju tänkt det att uansett vad som sker framåt så vill ju folk fortsätta att äta mat. Mest sannsynligt. Det är ju det jag tröstar mig med då att det vill ju aldrig gå av moten att spise mat. Tror du ikke det? Och sån vi har sett nu då med pandemi och stängda gränser och
så vil det jo være behov for norsk matproduksjon, og ja. Da må vi etter hvert betale for den maten som her. Ja. Det det jeg trøster meg med da. Enkelt og greit. Ja. Men det litt rart for dere som driver jordbruk da, og produserer mat, dere har en enorm stolthet for jobben deres, og for dyra deres, og familien, og hva det ikke, altså på en måte, som farfar som har satt opp et fjøs, altså det er mye stolthet ute og går. Og så mangler det litt stolthet fra sånne som meg da, som sitter på utsida og ikke driver en gård. Stolthet for dem som faktisk produserer maten vår. Altså, det handler egentlig litt om holdninger, dette, tror jeg. Forståelse og det som er litt sånn fint da, når du ja. Er på Instagram som du er nå. Holdningsskapende arbeid ja, rundt dette her. Ja, for det er det jeg tenker, at man må jo vise det fram, så folk får opp øva for hva vi faktisk gjør, og hvordan ting er. Mm. For ellers så sitter folk hjemme mot seg selv og kjøper maten på butikken og er blid og fornøyd og kjøper den billigste kjøttpakka som ligger der og tenker ikke mer over det. Nei. Jeg tror at folk bare må få opp øva litt for hva vi gjør og hvor viktig det er at vi kan lage den maten selv. Ja. For jeg har jo veninner nå, eller venner også, som enten har gitt opp å drive gal. Jeg har en veninne som solgte mjølkeroboten sin. Jeg har en annen veninne som skal bygge om fra båsfjøs. Fordi at det kommer krav om det, men som ikke vet om økonomien er bra nok til å kunne gjøre det, som da vurderer om hun må legge ned den driften. Altså det blir færre. Og det her er jo interessert i folk som egentlig har lyst til å drive, men så er det ikke penger til å gjøre det, og da velger de å gjøre andre ting. Hmm. Det er litt trist. Ja, det er veldig trist, for det er jo ikke noe mål å sitte at alene som mjølkeboden i Furnes. Man vil jo ha kollegaer rundt seg, folk å diskutere med, og et fellesskap da. Mhm. Hva kan dere, nå gjør du et bidrag, men hva kan vi gjøre for å jobbe med de holdningene der? Har du tenkt over det? Hva er det som, for det er bare, jeg tror. Det er vanskelig, synes jeg, fordi det er det å nå ut til folk flest da. Få dem til å skjønne. Jeg synes det er vanskelig, fordi at det er, folk kan si at det er viktig med norsk mat, og så går de på butikken og så kjøper de den billigste kjøttdeigen som er fra Tyskland. Ja. Og så vet de ikke hvordan den kua har hatt det, og hva slags medisinering som er brukt på det dyret før de etter. Men det er ikke så farlig, fordi det er billig. Ja. Og det er dessverre det som skjer ofte. Da. Og så er jo butikker kanskje litt for dårlig på det også. Da. Ja, jeg føler at du skal sparke ballen over til butikker ja. Der også. For jeg står jo meg selv nærmest, da, som fryktelig mange andre. Og på en måte være bevisst og tenke at liksom, når jeg går og handler nå, om jeg nå skal spare 5 kroner kilo eller 10 kroner kilo, hva det nå enn er, den forskjellen er da, så tenker jeg ikke over det, for jeg ser bare på prislappene, ser på kiloprisen, og så plukker jeg med meg det. Det er på en måte det jeg handler utifra. Jeg handler utifra lommeboka mi. Ja. Og det er der vi kanskje må gjøre noe med holdninga, da, sånn at det på en måte at, er det ikke sånn alltid? Altså, vi er litt som kurer, vi alle, vi bare tralter på, ja. Og så følger vi flokken, så gjør vi masse ting uten at vi egentlig tenker helt opp. Vi har ikke tatt noe beslutning, vi har ikke gjort noe resonemang. Hvorfor gjør jeg dette her? Nei, vi har alltid gjort det sånn. Så, så kanskje det er vi må alle. Ja, folk må gå litt i seg selv. Og så tenker jeg at det er jo da kanskje lettere for noen hvis de har sett hva som ligger bak den norske mjølkeliteren og det norske kjøttet. Hvorfor skal jeg velge det foran noe annet? Ja. For nå vet jeg at, ja, sånn som kuen til Kristian har gått opp i Furnesalmenningen hele sommeren og koset seg der og hvor mye går det å kose seg med han, egentlig? Nei, ja. Nei, nå tenkte jeg på en hovd igjen. Ja, de dyra går opp der har det fint om. Ja. Så det er liksom, men folk må se det, og folk må tenke at ja, men da kjøper jeg heller det kjøttet, fordi at, ja, det er kortreist, bra for klima, ikke minst. Da, det der med at rødt kjøtt blir jo stemplet som klimaversting, og det er bedre å importere avokado og nøtter fra andre siden av jorda. Hørt man kan pisse på det. Ja, det er sånne ting som blir litt oppgitt av. Det er bare en sånn frakteskip som kan dra det over. Ja. I verste fall skal vi få flytt jordbæra med fly. Liksom. Ja, og det skal redde verden, mens den kua som går opp i skøven der, den... Og gnager på en busk. Det skal vi slutte med. Altså, det er... Altså, ja. Så folk må se det store bare... bildet og skjønne at ja, de kuen vi har her da, som beiter i utmarka, jeg har 100 mål med gras utenfor fjøset som kuen mine går et på hele sommeren. Det er kortreist. Det er kortreist. Ja. Ja. Så, det var kokosnøtta som kom fra andre siden av kloden, men båt er ikke kortreist. Det er ikke like kortreist. Nei. Nei, jeg tror at butikkskjeda, de fundamentet der, er tall og økonomi,
Så hvis ikke vi som forbrukere løfter blikket og gjør et aktivt valg, for det bare vi som kan presse dem. Altså, ja, hvis vi sier det at det de produkter vi vil ha, så får du bare Kiwi eller hvem noe enn er da. Nå kjenner jeg ikke til det, sa folk her, men så må vi bare gi dem fingeren og si at nå kan du ta den der biffen der og reise til Dundas, og så får du forholde oss til kortreist mat. Ja. Så kanskje det blir bedre tid for dere også. Mm. Men da må vi tenke litt. Ja, jeg tror det, at folk må tenke litt. For de andre så er det bare et regnstykke. Ja, de skal jo bare tjene penger dem. Enkelt og greit. Ja. Ja. Det er naturen av en stor butikk. Ja. Ja. Så det. Veldig glad for at du gjør den jobben du gjør på Instagram. Takk. Det er jo moro at folk ser det, synes jeg da. Er ikke det litt stas? At man faktisk når ut til noen, og noen har jo sagt at de har lært litt da. Ja. Så det er jo artig. Og det er jo liksom litt kult med digital arena, at liksom versle jinta fra oppe i Furnes kan nå og bli sett i hele Norge. Og det er litt kult. Mm. Rettferdighet, det er egentlig. Ikke bare det som kommer på fjernsynet. Nei. Så må du bare fortsette å kose deg med familien din og dyra dine, og så satser på at neste år blir veldig, veldig bra for dere. Ja, vi satser jo på det. Nå har vi gjort en stor jobb i år, så jeg håper at det gjør at vi kan ta det litt mer med ro neste år. Ja, mer enn 3 dager. Ja, det får være målet. Vi håper det. Ja. Ja. Tusen takk for at du tok deg tid i en travel hverdag. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Og det skulle bare mangle du. Så skal jeg følge litt med på storyen i morgen. Ja, det må jeg gjøre. Ja. Tusen takk.